Hjertelig velkommen til Pirbadet I Trondheim og den store finalen I tidenes første norske Skal vi stupe. Altså, vi overtalte 12 kjendiser til å trosse både frykt og forfengelighet I beste sendetid på TV. Ja, og nå står vi igjen med de tøffeste av de tøffe, selveste finalistene. Altså, de de mest vågale, de mest fryktløse, de vakreste, de mest sexy, de mest dyriske. Nå, du ferdig? Jeg var egentlig ikke det, jeg hadde to til, men det greit. Det ble litt mye det der, altså. Ja, men du har helt rett, for nå skal vi finne ut hvilket av våre tre finalelag som da med rette kan kalle seg de beste norske stuperne. Altså, kjendisstuperne. Denne dagen har vi gledet oss veldig til. Ja, vi har gledet oss. Dette her jo den store, store finalen. Ja, det så spennende. Det tre finalepar med. Veldig mye som tidligere I konkurransen. Alle deltakerne skal fortsatt ha et solostup hver. Som vanlig skal de ha synkronstup, men denne gang ikke bare ett, men to. Ah, så deilig egentlig. Ja, jeg vet. Ja, det kjempebra. Og veien til denne finalen, den har vært både smertefull og nervepirrende. Og jeg tror også den har vært litt morsom. Det at vi I finalen jo oppnår å se seg selv. Vi jo så fornøyde allerede at vi har slått noen. Vi har vært I lag og sett egentlig hvor dårlig vi var I første gang, og så vi nå kommet til finalen. Så, du vant det her I finalen? Vi vant. Jeg tenkte jeg ikke skulle si det, men så kom du med det. Så jeg har egentlig påvirket han litt I feil vei. Det var roer å bli stor I kjeften. Dette lover ikke bra. Nei, det som viktig med spektakulære stup jo selvfølgelig å lære det grunnleggende. Begynne helt på bånd og ikke tøffe seg. Så etter hvert som man får ting på plass, så det jo å klatre seg opp mot høyderne. Let's do it! Jeg tok imot alt med penis. Det akkurat som å bli sparket veldig hardt, eller sparket hardt av et barn I testiklene. Et barn som ganske sterkt. Å vinne, det vært fantastisk kult. Og vi det eneste laget som består av kvinner. Selvfølgelig ville vi, men det ikke krise å bli nummer to. Men nummer tre det krise. Tre krise. I finale, ja. Har du noen gang blitt nummer tre? Ikke på finale. Nei, ikke heller. Hvis jeg vinner dette her, sammen med Tobias, så det garantert korrupsjon I bildet. Garantert. Min andre herrer, ta imot våre fantastiske finalister. Norges mest sexy menn, Odda og Tobias. De fryktløse, Nadia og Alexandra. Landets tøffeste fotballpensjonister, Mini og Roar. Og som alltid så skal jo stupernes prestasjoner bedømmes av våre stupedommere. De gir poeng fra 0 til 10. Den høyeste og den laveste karakteren strykes. De tre gjenværende karakterene legges sammen og ganges med stupets vanskelighetsgrad. Stuperne ofte opp I tårnet. Nå også dommerne det. Ta vel imot våre fem dommere. Fra 3 meters vikt, Rita Kotsopetro. På 3 meter plattform, Arne Tellefsen. Fra 5 meter, Kim Jensen. På 7,5 meter, Tine Tollan. Og helt på toppen, Jon Grunde Vegard. Og så det selvfølgelig stemmen fra oven, kvinnen som skal fortelle oss hva det vi faktisk ser. Vår dyktige kommentator Camilla Gamme Svello. Tobias Odda, grattis med finaleplass. Jo, takk for det. Føles godt?
Ja. Det, ja, jeg synes det føles kjempegodt, jeg. Så bra. Og fortjent, ikke minst. Ja, veldig fortjent også. Tobias, hver eneste gang jeg innom I hallen her, så synes jeg du sitter oppe I et eller annet stupetårn. Har du liksom flyttet inn her, du? Nei. Jeg uenig med deg, egentlig. Du det? Ja, jeg ikke så mye. Blånekter du? Jeg blånekter. Ja. Men du har sittet veldig mye, veldig mye opp I timeteren og meditert, eller øvd psykisk styrke eller et eller annet sånt. Du har vært veldig mye opp I timeteren. Sånn, Odda enig med meg. Hva driver du med der oppe? Der oppe, ja. Nei, det jo for å bli vant til den høyden, og så virker det ikke så høyt når man kommer lenger ned. Smart. Så nå går jeg halvveis opp til 10 meter. Du skal på femmeren. Det der jeg skal. Der liker jeg meg godt. Tobias, ja. Lykke til. Takk for det. Tobias skal starte med 1,5 forlengsvolt I kropering fra 5 meter, vanskelighetsgrad 2,7. Vi ser beina rulle litt grann over. Fantastisk. Ja, vel for det tydeligste her. Jeg hørte fantastisk, sa hun. Ja, og det vel ikke helt greit. Det mer enn det. Greit, synes jeg. Jeg synes det helt topp, jeg. Ja, se på hvor fantastisk det var, da. Jeg synes det var helt fantastisk selv, altså, men hun vet se det. Se på det der, da. Ja, det nydelig. Kvittering, så det holder over der. Strake rister. Så strake jeg klarer å få. Ja. Kjempefint. Ja. Kim, både Camilla og Tobias fornøyd. Du også, eller? Ja, jeg det. Det et veldig bra stup. Du, som du sier, du strekker på beina. Du gjør det du skal gjøre. Du har trenet bra. Jeg veldig fornøyd. Veldig bra stup. Hjertelig takk. Ja, det deilig. Det var veldig godt. Ja, for dette finalen. Ja, det det. Det nå det gjelder. Sånn var det. Ikke sant? Det gjelder å bli noe med nå. Kan vi få dommernes karakterer? Ja, se på dette her, da. 8, 8,5, 7,5, 8 og 8,5. Ja. Altså, dette her en meget, meget god start. Jeg hadde drømt om en nier, men det greit. Ja, men altså, du har jo noen stup til gode. Det nettopp det vi har. Følg med nå. Man har en slags stigning også. Ja. Ja, det helt enig. Odda tar en nier. Ja. Se her, 66,15 poeng. Det en høy skår, altså. Det første plass. Det første plass. Første plass. Skal du bli der også litt? Ja, ja, bra det. Lykke til videre. Alexandra og Nadia, dere I finalen. Ja. Hvem skulle tro? Tro det eller jeg? Det helt uvirkelig. Det helt galskap. Veldig moro, faktisk. Det kjempegøy. Men ikke bare det, Nadia. Stupedammene. Dere stupedammene. Men av alle finalistene, Nadia, så du den eneste som har gjort en ting. Jeg den eneste som har stupt fra 10 meter. Og skal jeg gjøre det en gang til? Ja, ikke nok med at du den eneste, du skal gjøre det en gang til. Jeg synes det var litt gøy sist. Så jeg skal gjøre det en gang til, og håper virkelig at jeg klarer å gjøre det like bra som sist, og kanskje enda bedre. Men... Du gæren, du. Nadia, gå opp og gjør deg klar. Yes. Lykke til. Takk. Nadia skal opp på 10 meter og gjøre et forlengsstup I kropering. Vanskelighetsgrad 3,1.
godt i dette stupet, enda spenstigere enn i går, og blir litt straffa for det mot slutten, ruller litt på overslag. Men her vil nok dommerne merke seg en spenstig start. Ja, veldig bra. Nadia, jeg så du sa noen velvalgte ord til deg selv der oppe. Hva var det du, sa for noe? Jeg bare sier det jeg skal gjøre. Jeg sier på russisk der, men jeg sier hopp opp, kroper, strakk. Og nå prøvde jeg å få til sånne fantastiske rister som Tine hadde i sted. Ja, riktig. Men Jon Grunde. Det var så mye mer skummelt i dag enn forrige programmet. Ja, var det det? Vi, ja, først må vi se spitslupet ditt, selvfølgelig. Hva føler du? Det var veldig skummelt i dag. Var det det? Det er høyt, altså. Men jeg vet ikke om det er finale eller hva som er. Ja, litt finalnerver. Så kom du litt over. Gjorde det vondt, eller? Må jeg si det? Nei, ikke svar. Ja, det gjør vondt. Jon Grunde, hva har du å si til Nadia? Det er veldig imponerende, men først og fremst vil jeg spørre om du går bra med nakken din. For du tok mer nedslaget på nakken enn med hendene. Går det bra? Er det greit? Dette er jo etter finalen ferdig. Jeg skal gjøre to stup til. Men, jeg gjorde nettopp det samme for første gang på 17 år, og jeg lurer på om jeg er veldig glad for at det gikk fint med deg. Ja, ja, det håper jeg virkelig. Satte vi på i hvert fall, ja. Men det var vondt. Ja. Uff, kan vi få deres karakterer, da? Se her, jeg tror de... Det synes jeg var litt strengt, altså. 5,5, 5,5, 5, 5,5 og 6,5.